Velkommen til pensjon- og forsikringstjenesten. Her har vi gjort det enklere for deg å administrere og holde oversikt over hele bedriftens pensjon- og forsikringsengasjement ved å samle alt i en nettløsning. Logg inn øverst til høyre. Og så finner du bedriftens pensjons- og forsikringsavtaler under andre tjenester. Daglig leder har automatisk tilgang til pensjon- og forsikringstjenesten. Men han eller hun kan også gi andre tilgang til løsningen her under admin-bedrift. Her kan daglig leder gi for eksempel bedriftens personalsjef eller regnskapsfører tilgang til tjenesten. Her under hovedoversikten kan du se hele bedriftens pensjon- og forsikringsengasjement. Dersom du trykker på en forsikring, vil du kunne se flere detaljer. Under menypunktet «Ansatte» kan du melde ansatte inn og ut, endre lønn og stillingsprosent, og melde fra om uførhet og dødsfall. Løsningen støtter også filoverføring direkte fra lønnssystem. Under «Dokumenter» kan du se alle elektronisk tilgjengelige dokumenter som hører til bedriftens pensjon- og forsikringsengasjement. Det var det. Har du noen spørsmål eller trenger hjelp, finn ut telefonnummer og e-postadresse ved å klikke her. Takk for at du så på. Lykke til videre!